Et lykketreff av et band, det sier vår anmelder Erling Wiklund om saksofonisten Guy Sions internasjonale kvintett som I disse dager CD-debuterer med plata Away. Guy Sion den israelske jazzsaksofonisten som har gjort nordmann av seg, og som nå utfordrer et A-lag av norske og amerikanske musikere. Utgangspunktet Sions egne komposisjoner, hvor han summerer opp sin arv fra israelsk kletsmed-tradisjon og studieerfaringer fra så vel Amsterdam og Italia, som ved Berklee College of Music I Boston. I denne kosmopolitiske livshistorien ligger også nøkkelen til platetitlen Away. Guy Sion føler seg langt hjemmefra, men musikalsk han alt annet enn bortreist. Oppsummeringen skjer altså I et lite studio I Oslo en januardag for et år siden, og ikke minst av denne grunn oppsiktsvekkende. De 8 komposisjonene med sine drøyt 60 minutter musikk utrolig detaljrike og ukonvensjonelle, og ville normalt krevet mye mer studiotid å få på plass. For det dreier seg ikke om en kvintett som går I studio etter tallrike konserter, men om et israelsk-norsk-amerikansk profflag satt sammen for anledningen, et lykketreff av et band. Svensk gitarrist Bjørn Vidar Soli ikke bare tar utfordringene, han løfter musikken til store høyder og inngår en sjelden klanglig symbiose med saksofonisten. Mens Volda-pianist Erlend Slettevold lydhørt tilpasser seg situasjonen. Med 2 akkordinstrumenter kunne det jo blitt folksomt I studio, men oppleves aldri slik. De starter med en vill rytmelek I 7-takt, og hele veien videre utfordres lytteren I polyrytmiske finurligheter. Enten det valsetakt, som også kan omtolkes til 4/4 sving, eller det 5-takt som jo stadig pirrer, et halvt århundre etter Paul Desmonds Take 5. Engelsk-amerikanske Phil Duncan på bass og norsk-amerikanske Jon Wikan på trommer stortrives hørbart med oppgaven. Guy Sion framstår selv som litt tilbakeholden, og iblant savner jeg en tøffere og mer saftig tone med større temperamentsutbrudd som kunne satt prikken over i-en. Grensen mellom et enhetlig melankolsk uttrykk og det monotone kan være skjør. Hele veien musikken gjennomstrukturert, og mellom de stramme soloene oppstår også virkelig belevende improvisasjonsdialoger. Forventningene mine ved titlen Oslos Blues innfris ikke, men det oppveies av avslutningslåta 23B, hvor Guy Sion virkelig tar oss away. Thank you.
Vår jazzanmelder Erling Wiklund hadde hørt CD-en Away, som I disse dager lanseres av den israelsk-norske saksofonisten Guy Sion på eget selskap Cat, og med gitarrist Bjørn Vidar Solli som medspiller og